Før du kommenterer på videoen her, ja, du har sikkert sett de klippene du kommer til å se. Jeg var nødt til å redigere om denne videoen her på grunn av litt forskjellige årsaker. Det har blitt gjort om, og så har jeg puttet to videoer sammen til én video og fjernet de delene som egentlig ikke skulle vært der i første omgang. Så håper jeg at denne videoen her fortsatt faller i smak da. Men det vi skal gjøre i videoen her er at vi skal være med på noe som heter Følg drømmen, ikke strømmen, som er en rekrutteringsturné for deg som ønsker å vite mer om lastebilbransjen. Om du ønsker også å bli yrkessjåfør, eventuelt også på buss. For det som har vært i år, sånn som i fjor, er at de har kjørt en rute rundt omkring i Norge. Begynt fra Kirkenes, kjørt nedover, altså de kjørt på Vestlandet, de har kjørt her på Østlandet, og så hadde de da et stort kickoff i Oslo, som jeg var med på sist. Som jeg sa i den kickoff-videoen i Oslo, så sa jeg at jeg skulle ta en tur til Borgskogen, og det skal jeg i denne videoen her. Og så kommer da en liten overraskelse på lur, hva som skjer videre, fordi det ble egentlig en litt lengre spontan tur enn jeg hadde trodd. Så hvis du er interessert i å ta lappen på lastebil, eller bli yrkessjåfør, få fagbrev i yrkessjåførfaget, ta gjerne sjekk i beskrivelsen på disse veldig nyttige linkene, så kanskje også du kan ta og kjøre lastebil. Fordi Norge trenger mange dyktige sjåfører på lastebil, og uten lastebilen, så stopper Norge. Da får du ikke kjøpt melka på butikken, du får ikke kjøpt varer, altså ting stopper fullstendig opp uten en lastebil, og en lastebil trenger da en sjåfør. For så vidt, altså buss, fordi buss frakter jo folk rundt omkring. Jeg har jo tatt mye buss når jeg ikke har hatt mitt eget førerkort nå. Vi kommer selvfølgelig tilbake til den senere tid. Så hvis du er interessert i å ta dette faget her, så anbefaler jeg deg til å sjekke ut linken. Og så anbefaler jeg deg til å sjekke ut Følg drømmen, ikke strømmen. Turnéen. Når jeg filmer dette her, så er selvfølgelig turnéen ferdig. Men til neste år, eller neste gang, så lønner seg å følge med, så kanskje de kommer til der du holder til. Og så kan du snakke da med dyktige folk fra bransjen, prøve sitte lastebiler, se på masse kule lastebiler, snakke med folk om ulike spørsmål, det er noe du lurer på, altså du snakker med fagfolk som gjør her til daglig. La oss hoppe over til når jeg er på vei opp til Borgskogen. Skal vi se på lastebil? Lastebil! Han her, går... Du går fortsatt på videregående, du. Går fortsatt på videregående. Ja. Transport og logistikk. Så jeg sitter på med en som går fortsatt transport og logistikk. Jeg hadde egentlig tenkt å sitte på en lastebil i dag, men kanskje hjem. Aldri sånn. Fikk du ikke? Nei, jeg fikk, sånn løn genser. Den var jævla god også. Den fikk jakker dere. Ja, nå er jeg med skjønnen der. Bare starte igjen. Nei, det får jeg ikke lov til. Her får du ikke lov? Jeg er full for det, vet du. Er ikke det Bernie? Ja, han jobber jo fylt, ja, vet du. Det var en stykk Bernie. Jo, det er Bernie. Ja, han er jævlig heftig. Men ta bildet her. Nei, jeg skal bilde med han. Det er en hel gjeng her, vet du. Fy faen. Jo, du skjønner, nå spiller vi. Jeg hørte han var bak. Det er deilig, ja. Nei, jeg er flink. Jeg filmer litt, du. Si noe, jeg skal bli yrkessjåfør. Si det. Nei, ok. 3, 2, 1. Hashtag bli yrkessjåfør. Hva er den beste tida? Hvem som har rekord? Jo, det er vel en i Sauda som har rekord 15 sekunder. 15? Nei. Yay. Hallo? Hallo? Takk for sist! Takk for sist! Feil som kommer! Ja, så bra! Var litt småforsikta, men det må det være. Ja, ja. Nei, kom, det var det beste de satt hengen her. Bussen kommer, bare før jeg er ferdig, etter bordet PC. Så nå, men Emil, der å legge opp i kjettingen under 19 sekunder. Vær så god! Er du klar? Jeg sitter her, ferdig gå, Tøy. Klar, ferdig gå! Her er kjetting! Emil har også vært med konkurrert i yrkes-NM. Hva ble det? 31 sekunder! 31 sekunder, ja! Fell Emil! Hvor ble jeg han som sa kjetting? Men alle andre som ser på seg, det blir en liten premie til den som er raskest her i dag. Hvor er pengene? Hvor er pengene? Pengene dine?
Ja, de har jeg I bilen. Emil, den store drømmen å komme på kjettingen? Hvis jeg gjør det, så skal jeg trene nok da. Ikke gjør som Jonas gjorde da. Og strammer de for hardt. Det teite regler, fordi at han var perfekt I det han gjorde. Ingen annen på film der, så følger de Jottersen på YouTube. Du har en sånn før. Jeg kjører full gass, tror du du klarer å få. Så har jeg bare med sekken til deg. Det bare... Ja, det fint. Ja, det ikke så vanskelig. Hva det du rett over der nå? Sniffmaterialet. Her går det unna, altså! Ja! Og der var Emil ferdig! Hæ? Det går ned og ned hver gang, da. Nei, dro det en sekund, da. Sikkert vi skal ta en tur til kjetting gjennom, da, Emil. Satser for det. Ja, da må du trene. Ja, det jo det driver. Det bra, godt forsøk. Min atlas. Vil han klare det? Nei! Nei! Hvor tusen? I neste gang! Nei, sier du for jobb? Oi, i neste episode! Ved neste hopp! Med neste hopp! Følg med neste gang! Med neste rasteplass! Med neste rasteplass! Hva faen skjer man her? Nei, rolig nå! Føkka du oss nå? Hvem kasta? Nei, nå må du redde inn! Det ikke vanskelig. Det greier du. Gjennom kjeglene, ja. Ja, man skal pakke det. Fortsatt så. Du, jeg har ikke rigget med bilhenger engang. Bilhenger jo lett som bare det. Nei! Jo! Sist jeg gjorde det, så gikk det skjevt. Hva skjer inn I huet til Joakim nå? Jeg må knekke nakken. Du skal alltid være like rett. Ha med! Hva ser jeg mener? Nei, jeg gir opp. Allerede? Ja, ser du hva jeg mener? Du skal alltid være på linje med dollen, den der som krenger rom. Eller ekstra aksjonen. Og så begynner du høyre. Rolig. Fortsett høyre. Høyre, for faen! Fortsett høyre. Her, ja. Det så rart ut. Det beste å gjøre. Kom med banen på
hvorfor det så mye feil? Det var det. Det er mye feil. Hvordan skal det være da? Hvordan var det kjøretøyskade? Hva faen? Du slutter! Det ditt kjøretøy. Faen, jeg skal hente meg til den mopeden der. Faen, kom så jævlig, vet du. Jeg bare, hvor skal du da? Brukte du ikke blinklys en gang? Jeg kjører ikke moped, jeg. Nå kommer sensor, da. Han har stryk i alle. Stryk gjerne. Blinklys. Sånn, ja. Det er bestått. Inches later. Var ferdig på Følg drømmen. Ikke strømmen på Borgsogen. Fantastisk oppmøte. Mye hyggelig folk som kom. I mitt eget hjemfylke her i Vestfold. Og dere ser fortsatt at jeg er hjemme. Jeg er rundt å pakke baggen, for vi skal videre til Arendal. Her nede står bilen klar. En av Følg drømmen. Ikke strømmen. Bilene. Vi skal på tur ned til Arendal. Sammen med Emil, som selv vant yrkes-NM i fjor. Nede i Kristiansand. Møtte jo noen mål på Borgsogen. Han skulle egentlig kjøre meg tilbake hit igjen. Så sa han liksom, du må bli med til Arendal. Vi fikser det. Det er det, ikke sant? Den har lastet bilen selv. Er du klar for Arendal? Ja. Det er bra. Kofte putter en lastebil opp i feltet her. Her skal vi gønne på. Farte ned til Arendal. Se på det her. Kan du høre det litt lavere, eller? Du tar den helt ned, tar den helt ned bom, du. Det er kompisenk. Altså, men det er så litt bøset, bare. Det er så jævla bøset å ha den så langt ned, egentlig. Den er lavere enn hengeren. Se hvordan hengeren står. Da ser du en sted opp. Nei, men altså... Great success! Det var fint da, når kjører den, sånn. Ja, men den er jo veldig kul, egentlig, da. Sånn sett. Hvis du ser på forhengeren, da. Da ser du der borte, da ser du en annen, som var før. Og så kom det sånn. Så det er en liten heis, Emil. Se hva som vi skulle løse inn i her, for da har vi gjort oss. Jeg er liten og nett. Ok, da ser jeg senere da. Hei, hei. Det var litt fancy hotellet her i Arendal, da. Thon Hotel Arendal. Det er mitt 507. Det her var ikke lite. Det her var jo vesentlig ganske stort rom, egentlig. Det går usikt her, da. Her er vi da gata vi kom ned i sted. Hvordan er senga, da? Hva er det innenfor det her? Naja, alltid nydelig det her. For å si det sånn, jeg får oppleve mye rått som YouTuber. Det er helt sykt. Det er sykt gøy alt da, å være med på... Altså, jeg var med på den turnéen her litt i fjor. Ikke like mye som nå da, fordi i fjor så var jeg med liksom... Da satt jeg på med folk, og da var liksom i Kalle på Østlandet. Østlandet føler jeg er veldig hjemme. Men nå har jeg kommet til Sørlandet. Var liksom med en av turnébilene som Emil kjørte nå da. Det synes jeg er veldig gøy. Helt spontan mulighet, som jeg sier. Traff på Emil borte på Borgsogen. For jeg var på Borgsogen i dag, og selvfølgelig lagde en video fra, som jeg sier. Og det var egentlig planen, og etter det tenkte jeg skulle egentlig liksom gjøre mitt ærende i Larvik, da. Så der er folk i yrket, sånn som Emil, kjempefin fyr. Gjerne følger han på sosiale medier som popper opp her på skjermen. Kjempefin fyr som stiller opp og hjelper til. Snakk her, vis deg fra meg litt hva som har skjedd. Reisen er helt hotellet. Nå skal vi spise middag om en liten tid. Det er jo to i den bussen, og så er det jo meg og Emil her. Det er den svenske også. Det er den spillprodusenten, eller han som har disse simulatorene. Den som er bak i den hengeren som jeg har tatt med oss ned hit til Arendal, da. Disse simulatorene. Der du kan for så vidt spille disse simulatorene med lastebil, eller grav.
gaver eller det så mye forskjellig. Du kan kjøpe langs, du kan kjøre politibil, og det så mye forskjellig. Så det egentlig da opp til Sameide her i Arendal i morgen og se hva som skjer. Ta det derfra egentlig. Jeg tror det kommer til å bli ganske mye folk i morgen. Det kommer til mange folk. Så vi? Som? Vi? Nei. Jeg var i. Halva tiden sitter jag väl på kontoret. Ja. Och halva tiden är jag ute och reser så här. Jag med kontor? Nej. Då är jag klar för en ny dag. Och följ drömmen. Inte drömmen. Och så vidare. Det blir bra. Sorry, I was unable to be of help. Call me for any assistance. Kan du slutte å trykke på de knappene? Hey. Hey. F*** you. This function is not supported. This function... Sorry, I was unable to be of help. Call me for any assistance. Jag sa det till min kollega igår att jag satt ju för fan bättre i min Volvo 240 än vad jag tyckte. Det är bra. Och så sporrakt där skulle det vara. Den hänger ute. Så får man ha koll på. Då ska det runt här. Så han rutt. Och så tillbaka igenom där. Och så är det mål där. Nu gör det på 59 sekunder. Ja. Det är väl bra. Det är jag säger pröva. Det är det sjukaste jag har sett. För vi sparade alla replays då för tävlingen för vi skulle se att de inte juxade. Och det var när han höll jämn gas i alla. Där ja. Jag var ärligt. Ja. Hur många gånger du vill. Det är det som är det fina med simulator. Ja, men då är det god och grej. Men Marius, du klarar detta. Det är som att se köra mitt i Oslo. Egentligen. I Oslo er verre. Oslo er verre. Er du genet? Oslo er dritt. Det er jo tusen mennesker rundt der i tiden. Ja, du ser dem ikke, men de går der. Ja, du har nettopp gjort en massaker. Oi, nei, det er ikke bra. Det er ikke bra, men det er bra. Nære konteinerne hele tiden. La meg prøve. Nå er det Emil. Kan du prøve det først? Ja.
Vogner jo gjennom hele banen, ingen brems. Ja, men han solid rutsjåfør, så han bremser meg da. Bruker motorbremse. Sekunder han bare det kunne se veldig mye satt seg han. Han har vært så sinnssykt heldig. Nei, det sånn, en sånn geek at det der veldig mye. Han bare kjører fort gjennom sånn som jeg gjør det. Ja. Han tipper og kanter. Thank you.
Se tilbake igjen til Larvik for min del. Det her ble spontantur som jeg sa i starten av videoen. Ned til Sam Eide. Og Sam Eide skuffer aldri. Det jo andre gang jeg her. Kjempefin skole egentlig. Går jeg rundt på Sam Eide her, så blir jeg gjenkjent. Jeg vet ikke om det sånn på hver videregående skole jeg innom. Men her tydeligvis så blir jeg veldig gjenkjent. Jeg skulle egentlig bare inn på toalettet for eksempel. Så begynner alle sånne her å se til meg og liksom gjenkjenne meg med en gang. Å herregud. Det her gøy da. Å se det her så mange som setter pris på meg og vil ha bilde med meg. Mange her som har lyst til å ha bilde med meg. Og jeg veldig sånn at jeg pleier ikke å filme så mye. Jeg pleier å filme noen ganger hvis omstendigheten har seg å gjøre det. Men jeg vil stå og snakke med folk face to face enn å stå og trykke et kamera opp i den. Og det tror jeg folk skjønner. Det tror jeg folk setter veldig stor pris på. Så nei, Sam Eide, det mange som gjenkjenner meg. Det ikke tvil om. Herregud ass, det gøy. Da venter jeg egentlig på en videre sjåfør som skal kjøre denne her. Takk for å se på videoen. Husk også å abonner og kommentere hvis du ikke har gjort det. Og hvis du vil på mer informasjon, så kan du egentlig gå inn på transportfag. Du har logistikkfag.no, du har soting.no, masse forskjellige sider du kan ta en tur innom. Jeg kommer legge alt i beskrivelsen hvis du lurer noe mer på dette faget her, og hva som prosessen, og snakker du senere. Ha det godt.